Vær så god, Henrik. Takk skal du ha. Yes, jeg skal da snakke om objektivisme, gi en liten introduksjon til filosofien objektivisme. Og foredraget heter da Sannhet, lykke og harmoni. Jeg kan si litt om meg selv først. Jeg heter Henrik Abrahamsen. Jeg er frilansfilosof og kommer fra Tønsberg. Så jeg driver litt med sånn her virksomhet, som jeg kan i hvert fall, gå litt rundt, holde et foredrag. Jeg har vært på noen debatter. Jeg har vært på en debatt, jeg har hatt noen podcaster og vært litt i avisa for diverse filosofiske ting. Ayn Rand er en russisk filosof, russisk-amerikansk filosof, født i Russland i 1905. Hun flyttet til USA da hun var ca. 20 år gammel. Skrev 4 romaner, og så skrev ut filosofien hennes objektivisme i ikke-fiksjonsbøker til hennes død i 1982. Og den filosofien heter da objektivisme. Og den er delt inn i 5 hovedgrener. Jeg skal gå gjennom hver gren så grovt som mulig og gi dere helheten av filosofien. Så vi får en slags grovt helhetlig overbilde av hele filosofien. De 2 første grenene er da metafysikk og epistemologi. Det høres svært komplisert ut, men det er rett og slett metafysikk. Jeg vet ikke om dere har kjent det fra før. Metafysikk betyr rett og slett studien om universet som en helhet. Det betyr studien om virkeligheten. Hva er virkelig? Altså, hva er virkeligheten? Hvordan fungerer virkeligheten? Hva er virkelig? Hva er ikke virkelig? Det er det mest grunnleggende du kan studere i filosofi. Epistemologi er den andre grenen, og er nemlig studien om kunnskap. Hva er kunnskap? Hvordan vet vi? Hvordan kan jeg vite noe? Hvordan kan jeg være sikker på noen ting? Disse 2 leder da inn til etikk, som er spørsmålet om hva vi skal gjøre. Hva er riktig? Hva er galt? Og 2 etterkommende temaer blir da politikk og kunst. Politikk er, som dere alle vet, er da studien om hvordan mennesker skal organisere seg i samfunn. Hvordan skal vi ha politiske systemer? Skal vi ha kommunisme? Skal vi ha kapitalisme? Skal vi ha blanding? Om gjør å finne det som er riktig innenfor der. Kunst er rett og slett bare, hva er kunst? Hvordan lager vi kunst? Hvorfor skal vi lage kunst? Jeg skal ikke si så alt for mye om den siste grenen i dag, med mindre det blir spørsmål om det etterpå. Og da starter jeg rett og slett bare med metafysikk. Det er da studiet om universet som helhet. Hvordan fungerer virkeligheten? Når det objektivistiske metafysikken sier at virkeligheten er uavhengig av vår tro, vilje og våre ønsker. La meg demonstrere. Siden du får tilbake en eksamen, og du har fått stryk. Dette var en veldig, veldig viktig karakter for deg, men den har gått i søpla. Du velger å se bort ifra det, og ikke tenke på at du har fått stryk. Og nå har du søkt på en viktig jobb, og så får du avslag på mail. Du velger å ikke lese mailen, fordi så lenge du ikke ser på den, eller gir den oppmerksomhet, så trenger du ikke forholde deg til den. Og så ser du en kriminell morder på TV, som gråter fordi han er blitt dømt til livstid i fengsel. Og siden han gråter og ser veldig stakkarslig ut, så får du veldig dårlig samvittighet for han. I alle disse eksemplene, enten du har fått stryk, avslag eller du ser mordet på TV, så forblir virkeligheten det samme uansett hvor mye du skulle ønske at det ikke var det. Karakteren din var en stryk, søknaden din ble avslått, og morderen er fortsatt en morder, selv hvor stakkarslig han ser ut. Uansett hva vi skulle ønske, uansett hvor vanskelig virkeligheten er, uansett hvor vondt noe er, så forblir virkeligheten det samme. Og det gjelder også den andre veien. Selv hvor glad vi er for at vi skulle ønske virkeligheten kunne være så mye bedre enn det den var, eller så mye verre enn det den var, så er den det den er. Vi sier at virkeligheten er uavhengig av vår bevissthet. Nå, i denne virkeligheten så ser vi at det eksisterer masse ting. Det er masse ting som er. Her er det et bord. Der er det en stol, der er det en stol, piano, en skjerm, det er tak rundt oss, en PC, ledninger. Og alle disse tingene er noe spesielt og unikt som skiller dem fra andre ting. Dette glasset er for eksempel et glass, ikke en penn. Denne pennen er en penn, ikke et glass. De har forskjellige identiteter. De er 2 forskjellige ting. Ting er det de er. Det er identitetsloven som definert av Aristoteles. A er A. A
kan ikke være B eller C, men A. Å være er å være noe. Hvis noe er, hvis en penn er, så er det en penn. Ikke noe annet. Og det må være noe for å eksistere. Så verden består altså av masse ting som eksisterer, og som er det vi er. Det er den objektivistiske metafysikken. Rett og slett at verden eksisterer selvstendig. Og vi sier at verden, eller virkeligheten, er objektiv. Den er uavhengig av bevissthet. Den forblir den samme enten vi vil det eller ikke. Ja, den neste grenen. Epistemologi er som sagt studien om kunnskap. Hva er kunnskap? Hvordan får vi det? Hvordan kan vi vite noen ting? Og her i epistemologien så setter objektivisme ett ord foran alle andre, og det er fornuft. Vi sier at fornuft er den eneste måten vi har til å tilegne oss kunnskap. Det er det eneste verktøy vi har overhodet for å tenke og utføre handlinger. Fornuft er det eneste middelet som aksepterer en objektiv metafysikk der virkeligheten er det den er. Så vi er derfor imot all form for ikke-rasjonelle eller mystiske teorier for kunnskap. Kunnskap som kommer uten bruken av sanser eller fornuft. Da fornuft starter da med sansene og bruker dermed logikk for å organisere data vi får fra sansene til organisert systematisk kunnskap. All kunnskap starter med sansene. Det er verktøyene våre for å oppfatte virkeligheten. Det er det jeg ser noe, jeg hører noe, jeg oppfatter virkeligheten rundt meg. All kunnskap må være basert på sansene. Og det er bare med sansedata at vi kan danne kunnskap om verden rundt oss. Sansedata i samarbeid med logikk, det vil si logikk er ikke selvmotsigende identifikasjon. Du linker sammen forskjellige sannheter uten at de strider mot hverandre. Jeg kan gi deg et eksempel. Det er en veldig kjent syllogisme som heter Sokrates er et menneske, alle mennesker er dødelige, derfor er Sokrates dødelig. Her har du to forskjellige observasjoner som du får gjennom sansene dine. På den ene siden så ser du mennesker som dør, noen fordi de er gamle, noen fordi de er syke, noen fordi de faller utfor en vei og blir påkjørt. Og så har du Sokrates på den ene siden. Du ser at Sokrates er et menneske. Nå, jeg har ikke sett på Sokrates at han er dødelig, jeg kan ikke se det, det står ikke på han. Men jeg har observert at mennesker som sådan er dødelige, og derfor tar jeg og linker to sannheter sammen. Og gir en slags ny sannhet. Det kalles en syllogisme. Tar to sannheter, danner en ny sannhet. Og dette her gjør jeg med logikk. To sannheter linker det sammen uten at de selvmotsier hverandre. Og dermed har jeg da oppnådd en ny fakta om virkeligheten, uten noen form for mystisk oppenbaring eller noe. Men jeg ser det bare på virkeligheten, tar den for det den er, og så får jeg en ny kunnskap utifra det, som ikke var åpenbart da jeg bare så på den. Så vi mener at kunnskap er objektivt. Sannhet kommer ikke fra en sosial enighet. Det som er sant er ikke sant bare fordi alle sammen er enige om det. Det kommer ikke fra Gud. Men vi mener at kunnskap kommer fra våre logiske konklusjoner, basert på virkeligheten foran oss, som gitt av sansene våre. Og all kunnskap kommer fra sansene våre. Objektivisme benekter da altså alle ikke-rasjonelle teorier eller trosystemer for kunnskap. For eksempel at ved å bare gjøre seg passiv til virkeligheten, så kan det komme guddommelige åpenbaringer. Hvis du bare setter deg ned og mediterer og tømmer hodet ditt helt for innhold, så kommer det plutselig bare kunnskap som skyter ned fra en eller annen mystisk dimensjon. Det er vi helt imot. All kunnskap må komme gjennom den sanselige og fornuftige prosessen. Vi er også helt imot skeptisisme, som er synet på at kunnskap som sådan er umulig. At vi ikke kan vite noen ting. Også den subjektivistiske at ting som er sant for deg, trenger ikke være sant for meg. For meg så er det her et glass, men for dere andre så er det kanskje en høne. Vi tror ikke på det overhodet. Virkeligheten er det den er, uavhengig av det vi skulle tro eller mene. Så hva med følelser da? Det er en annen viktig ting å etablere. Vel, objektivisme mener at følelser er basert på den kunnskapen vi har. På kunnskapene, konklusjonene og verdiene våre. Vi mener at du burde maksimere følelsene dine og nyte dem så mye du kan, men følelsen som sådan er ikke midler for sannheten. Hvis du føler at du kommer til å bli lykkelig ved å hoppe fra toppen av Empire State Building i New York, så kommer ikke det til å gjøre deg lykkelig. Det vi forfekter er en objektiv og rasjonell
et rasjonelt syn på epistemologi. Det eneste korrekte alternativet til alle disse ikke-rasjonelle alternativene er en epistemologi som setter fornuft som en absolutt. At all kunnskap starter med sansene, dermed at vi bruker logikk for å organisere alt til systematisk objektiv kunnskap. Og Ayn Rand mener, i motsetning til veldig mange andre filosofer, at alt må baseres på fornuft, og det inkluderer da også tema etikk. Det er litt mer tilgjengelig tema for allmennheten, rett og slett, hva er det vi skal gjøre? Hva er riktig, hva er galt? Det objektivistiske nøkkelordet, eller det vi anser som å være etisk, er rasjonell egoisme. Nå, i den objektivistiske etikken, som jeg sier, så baserer vi rett og galt på fornuft, og ikke på følelser, eller impulser, eller Gud, eller hva samfunnet mener er rett eller galt. Vi mener at du kan få rett eller galt av fakta, av virkeligheten. Vi tar heller ikke etikk for gitt, men spør først hvorfor trenger vi i det hele tatt etikk? Og det viser seg at det er menneskets natur som nødvendiggjør etikk. Menneskets natur som et levende vesen. Dyr er også levende vesener, men de trenger ikke etikk fordi de har ikke fri vilje. De er automatiserte skapninger som handler automatisk for sin egen overlevelse. Når vi er ikke programmert til å handle automatisk for vår egen overlevelse, vi trenger derfor, altså vi må velge hva vi skal gjøre. Vi har fri vilje, og derfor kommer tema etikken. Og for å forbli levende, så må menneskets liv være i sentrum. Og det moralsk gode vil la si å bruke sin fornuft til å finne ut hvordan vi skal forbli levende. Finne ut hva livet som menneske krever i virkeligheten, og handle deretter. For eksempel, jeg observerer at jeg blir sulten. Jeg observerer at hvis jeg ikke spiser mat på veldig lenge, så får jeg dårlig energi, jeg får smerter i kroppen, vondt i magen, og så videre og så videre. Og hvis jeg spiser, så går alt det her vekk, jeg får masse energi, jeg er i stand til å gjøre ting ute i virkeligheten. Altså, du observerer ting i virkeligheten, finner ut hvordan er det jeg fungerer, hvordan er det verden fungerer, så bruker du kunnskapen så for å gagne ditt eget liv. Dette kaller vi rasjonalitet. Det er den fremste dyden i den objektivistiske etikken. Altså, bruk ditt rasjonelle sinn til å leve som et menneske. Alle andre dyder og etiske prinsipper stammer altså fra rasjonalitet. For eksempel ærlighet, som vi mener er en dyd. For å overleve som menneske, for å leve som menneske, så er du nødt til å ta virkeligheten for det den er, hverken nær deg selv eller andre. For eksempel, hvis du ser at jeg har behov for et eller annet, jeg må få meg en jobb for å tjene penger for å overleve, så må du få deg en jobb og tjene penger for å overleve. Du kan ikke si, jeg trenger ikke det her, du må være ærlig for deg selv. Produktivitet er en annen objektivistisk dyd, at du må produsere ditt eget levebrød, du må faktisk produsere det du skal bruke for å overleve, altså da arbeidet ditt som du tjener penger på, som du kan da bruke for å leve. Selvstendighet er også en annen dyd, altså at du selv er nødt til å stå for din egen overlevelse. Du må være i stand til å ta vare på deg selv, og ikke være avhengig av andre. Så fornuft er en helt nødvendig del i menneskets liv, og er ikke bare en egenskap for vitenskapsmenn eller sjakkspillere for å høre smarte ut. Mennesket trenger fornuft til å overleve. Alle verdier og verktøy som har kommet menneskets liv til gode, kommer fra fornuften vår, fra evnen vår til å tenke. Alt fra de første redskapene til hus, til masseprodusert mat, til moderne sykehus, til smarttelefoner, til PC-er, og så videre og så videre. Alt dere kan tenke dere som gjør livene til mennesker bedre, kommer fra evnen vår til å tenke. Det finnes for eksempel ikke PC-er oppstår ikke naturlig ute i verden. Men vi mennesker ser ting ute i virkeligheten, finner ut hvordan vi skal linke disse sammen for å så skape produkt som kommer livene våre så mye til gode. Og vi hevder også at det er deg selv som skal nyte handlingene dine, og ikke andre. Mange vil påstå at etikk og rett og galt handler om at man skal offre seg selv for andre, men vi mener det er helt feil. Vi mener at det er du som skal nyte handlingene dine, ikke andre mennesker, ikke samfunnet, ikke Gud, ikke naturen rundt deg, men deg selv. Og hvert menneske er møtt med det samme alternativet og valg i livet. Alternativet mellom liv og død, alternativet mellom å tenke eller ikke å tenke, eller å gjøre eller ikke å gjøre, å være eller ikke å være. Alle mennesker er møtt med dette alternativet, og hvert eneste individ må ta det valget selv. Ingen kan tenke for den andre. Jeg kan ikke plassere meg inn i hodet ditt og tenke for deg. Ingen av her andre kan plassere seg inn i hodet mitt og tenke for meg.
Alle må tenke for seg selv og ta sine egne valg, og alle bør derfor handle for seg selv. Nå, dermed er det viktig at det er du som skal leve for ditt eget liv. Hverken offre deg selv for andre, eller offre andre for deg selv. Som jeg sa, så er å offre seg selv for andre den populære eller konvensjonelle forståelsen av hva som er riktig, og hva som er etisk riktig. Og alternativet som blir på en måte servert med det, er at det etisk feil vil da si egoisme, det er på en måte det egoisme betyr i dag. Det er det motsatte av å offre deg selv for andre, det er å offre alle sammen for deg. Det er at jeg tramper på hvert eneste menneske i hele rommet her, eller jeg tramper på hvert eneste menneske i hele verden for å komme meg opp på toppen, slik at jeg kan leve best mulig. Men det er heller ikke hva objektivisme, det er heller ikke hva egoisme betyr. Vi er totalt imot offring som sådan, mener ikke at noen skal offre andre for seg selv, eller seg selv for andre. Det er det moralske gode. Tenke selv, handle selv, leve selv for seg selv. Det moralske onde, i motsetning til det gode ifølge objektivisme, er det som er imot liv, imot rasjonalitet. Det vil si det som motvirker menneskets rasjonalitet til å leve for seg selv. Det er bare én ting som kan forstyrre og stoppe denne prosessen, og det er bruken av fysisk makt. Det vil si å rane noen, banke noen opp, skyte dem, stikke dem med kniv, binde dem opp og la dem være ute på gata. Alle sånne handlinger er fysisk makt. Dette bringer oss over i den politiske grenen. Politikk dreier seg da om hvordan mennesker skal leve sammen i sosiale sammenhenger, eller i samfunn. Objektivisme perfekter her kapitalisme. Med kapitalisme så mener jeg da ikke noe blandingsøkonomi. Jeg mener ikke lobbyvirksomhet for bedrifter. Jeg mener ikke dagens USA, som mange tror er kapitalistisk. Jeg mener ikke noe som helst form for blanding av litt sosialisme, litt kommunisme, litt anarkisme, litt kapitalisme. Jeg mener ren kapitalisme. Et totalt skille mellom staten og økonomien. Den eneste oppgaven til staten er å ivareta menneskers individuelle rettigheter. Individuelle rettigheter er altså menneskers rett til liv, frihet og eiendom. En rett som beskytter deg fra fysisk makt, vold, tvang og så videre. Alle disse tingene her som jeg nevnte. Slik at du kan leve ditt eget liv fredelig og streve etter din egen lykke. Staten som en institusjon skal ikke bestå av masse velferdsinstitusjoner, men skal ettersom bare bestå av tre institusjoner. Politiet, rettsvesenet og militæret for å beskytte fredelige mennesker fra all slags type form for fysisk tvang, fysisk makt. Enten det er innenlands, kriminelle, eller fiendtlige land, utenlands, som truer med å angripe deg, så er rollen til staten å beskytte individer sin fred. Da vi mener da at kriminelle, de som begår fysisk makt, det er de som er kriminelle, og det er de som må straffes, og det er de staten skal beskytte oss fredelige individer fra. Alle ikke voldelige eller ikke fysisk makthandlinger, ingen skal bli straffet for å gjøre noe fredelig. For eksempel, vi er for total ytringsfrihet. Hvis du mener masse stygge ting om en viss menneskerase, for eksempel, hvis du er en rasist, så mener vi at det er din rett til å være rasist. Du har ikke rett til å faktisk fysisk trakassere andre mennesker, men du har rett til å si det du mener og vil, uten at du skal komme i fengsel for alle slags type hatytringer. Så derfor er Ayn Rand en forkjemper for kapitalisme. Altså, kapitalisme er det eneste systemet der individer er frie til å leve sine egne liv, til å søke verdier og til å oppnå sine egne mål. Vi anerkjenner derfor ingen rett på materielle goder. Mennesker kan ikke ha rett på et sted å bo, eller en jobb, eller en ferie, eller internett, osv. Disse rettene innebærer en rett til å trampe på andre for å få disse materielle godene for deg. Vi anerkjenner bare en rett til å leve ditt eget liv fredelig fra fysisk makt. Så du har ikke rett til å få masse ting, men du har retten til å tilegne deg masse ting fredelig, som du kan da beholde og nyte når du først har fått dem. Jeg tenker jeg skal ikke si alt for mye om kunst, men jeg kan si det mest essensielle, og det er at det objektivistiske synet på kunst er at vi er nødt til å lage romantisk realistisk kunst, eller bare romantisk kunst. Det betyr ikke da kjærlighetsromantikken, det betyr opphøyning av livet. Aristoteles sa at oppgaven til historie er å fortelle deg hvordan verden er,
mens oppgaven til kunst er å fortelle hvordan livet eller verden kan være og burde være. Og det er det vi tror i objektivisme også, at kunst handler om å kapitalisere filosofi og visualisere verdiene, slik at du kan streve etter et slags ideal. Så tilbake til disse tre konseptene jeg nevnte på starten av foredraget. Sannhet, lykke og harmoni. Så det har vært til nå har det vært en grov gjennomgang av objektivisme, hvor jeg bare gir deg den essensielle strukturen. Men nå skal jeg snakke litt mer om sannhet, lykke og harmoni. Og det her er tre av de mest grunnleggende, eller verdiene, eller konseptene blant mennesker i dag. Hva er sant? Hvordan blir vi lykkelige? Kan vi leve sammen i harmoni? I kulturen vår i dag så er som oftest minst en av disse her tre stemplet som umulig. Ofte to, og til og med tre noen ganger. Sier at du kan ikke ha noen av disse her. Alle disse her er umulige. Hverken sannhet, lykke eller harmoni. Noen sier at lykke er mulig, men ikke sannhet, og så videre og så videre. Sannhet i dag er jo ansett noe alle skaper for seg selv. Noe kan være sant for deg, noe kan være sant for en annen. Det finnes ikke én objektiv virkelighet, det finnes ikke én sannhet. Men ting er bare sant for alle sammen. Resultatet av dette er altså ingen sannhet. Sannhet betyr at noe er sant. Hvis jeg sier at det glasset er der, så er det sant. Og det kan ikke være slik at det er både glass og en høne der. Det er altså den essensielle betydningen av sannhet. Det er noe som er sant. Hvis alt sammen er sant, hvis ting kan være sant på alle slags forskjellige måter, hvis jeg mener at noe er sant, noen mener at det er feil, men at de er sant, og vi er begge rett fordi vi har hver vår sannhet, så er det altså ingen sannhet. Det er ingenting som er sant. Alle bestemmer hva sannhet skal være for seg selv. Vi mener derfor at sannhet er noe singulært og har en objektiv identitet. Oppgaven vår er rett og slett å identifisere denne sannheten her. Lykke er også ofte motstridt. Hensikten i livet vår er ikke engang å bli lykkelige, men er å ta vare på omstendighetene. Enten det er mennesker eller naturen. For eksempel, vi skal ikke leve for oss selv, men vi skal offre for enten fellesskapet, for kollektivet, for landet eller rasen, eller naturen rundt oss. Vi skal ikke bruke for mye, vi skal ikke fly for mye, vi skal ikke brenne for mye kull eller olje, for det skader naturen. Vi skal minimere påvirkningen vår på naturen rundt oss. Vi mener at det er feil. At lykke ikke er noe du kan frata noen mennesker. Ofte så påstås det at lykke ikke engang er mulig, men at selve livet er ikke noe annet enn ren lidelse. Det er flere som mener at enten så må vi velge mellom lykke eller sannhet. For å bli lykkelig så er du nødt til å se bort ifra hvor deprimerende og fæl virkeligheten egentlig er. Og hvis du vil ha sannheten, hvis du vil ha verden slik som den er, så er du nødt til å ofre lykken din for å vite det som er sant. Så er det med harmoni. Den essensielle betydningen av ordet harmoni er egentlig musikalsk og betyr flere toner som skaper en harmoni, skaper en behagelig samling med toner å høre på, som ikke er i konflikt med hverandre. På en stor skala så kan vi si at harmoni betyr hvordan vi mennesker lever sammen. Er vi et samfunn der vi er i konstant konflikter, kriger, uenigheter, og så videre, vil jeg si at vi ikke lever i harmoni. Og det er altså det jeg vil si at det er verden vi lever i i dag, som er en ikke-harmonisk verden, der vi konstant er strupende på hverandre. Enten kriger, eller er uenige, eller er voldelige mot hverandre. Det er den tilstanden vi lever i da, og spørsmålet blir da, er harmoni en gang mulig? Mange ville si at mennesker aldri kommer til å være komme overens med hverandre, at vi alltid kommer til å være grunnleggende uenige, at det alltid kommer til å være kriger, at så lenge det er mennesker så er det krig, at det aldri kan være et samfunn der mennesker lever i fred med hverandre, og at det alltid vil være krig og fordelelse. Og derfor har jeg lyst til å tilby dere alternativet til alle disse tre her, som er den objektivistiske versjonen, og det er at sannhet finnes, eksistens eksisterer, det finnes noe i verden, og være er å være noe, som jeg sa på starten. Ting kan ikke være noe annet enn det er. Det finnes ikke selvmotsigelser, det finnes bare virkeligheten, det som er. Og vi mennesker er født med bevissthet, i stand til å se det som er, og bare det som er.
Når vi får informasjon fra verden rundt oss, og danner kunnskap, er det sannhet. Så lenge vi er bevisste på virkeligheten, og danner kunnskap ut fra det som er, så er den kunnskapen sann. Sannhet vil si at ideene, konseptene og tankene i hodet ditt stemmer overens med virkeligheten. At det er en identifikasjon av virkeligheten, og ikke noe du bare tror eller vil tro. Sannhet er mulig, mener vi. Og siden virkeligheten er virkelig, og vi eksisterer i den med bevissthet og kapasitet til å se den, så mener vi at sannhet er mulig. Sannheten om verden er mulig for oss å være i besittelse av. Og vi mener også at vi trenger sannhet. Vi trenger sannhet for å leve i virkeligheten. Hvis vi kontrollerer livene våre, så er i virkeligheten, så må vi vite hvordan virkeligheten fungerer, hvordan ting fungerer. Hvis du har lyst til å mekke på en bil, for eksempel, så er du nødt til å vite hvordan den er satt sammen, og hva hvert eneste ledd gjør. Dette er hvorfor vi trenger sannhet. Som epistemologien og etikk sier, så er vi nødt til å bruke fornuften vår til å plukke opp sannhet. Plukke opp sannhet til å leve. For å leve i denne verden, så må vi vite hva den består av. For å leve, så er vi nødt til å spise. For å spise, så er vi nødt til å ha mat. For å ha mat, så er vi nødt til å ha den all kunnskapen vi trenger for å vite hvordan vi skal forsyne oss med den maten. Mat kommer da fra og eksisterer i virkeligheten, og derfor trenger vi kunnskap om virkeligheten. Med kunnskap og med sannhet kan vi som mennesker streve etter verdiene våre. Streve etter mål. Streve etter å gjøre det som gjør oss lykkelige. Og vi kan bare gjøre det med sannhet. Mennesker lever altså i virkeligheten, og hvis du tror du kommer til å bli lykkelig av å hoppe av taket på en bygning, så stemmer ikke det. Hvis du tror du kommer til å bli lykkelig, eller hvis du føler at du blir lykkelig av å nekte en bloddonasjon fordi guden din sier at du ikke skal ta imot det, så stemmer det ikke. Virkeligheten er det den er, uavhengig av hva du skulle ønske å føle. Og måten å bli lykkelig er ikke å se vekk fra virkeligheten, men er å se til virkeligheten. Og tilegne seg en objektiv kunnskap, hva som er sant. Det er slik man blir lykkelig. Du blir lykkelig av å se på virkeligheten og bruke rasjonaliteten din til å skape verdier for deg og ditt eget liv. Bygge en karriere, få gode venner, jakte kjærlighet, bo i et stort hus, og så videre, og så videre. Og til slutt er det da harmoni. Mange vil si at hvis vi lever alle som egoister i et samfunn, så blir det et slags dog-eat-dog-samfunn der alle slakter hverandre i en slags kongen på haugen for å komme seg til topps og skrape så mye lykke de kan for seg selv. Men dette mener vi er absurd. Egoisme betyr å gjøre det livet ditt rasjonelt krever. Ingen hadde blitt lykkelig av å bo i et slik samfunn. Og ingen lykkelige mennesker bruker fysisk makt mot andre mennesker. Det er noe unikt Ayn Rand påpeker i filosofien hennes, er at det finnes egentlig ingen konflikter mellom rasjonelle mennesker. At vi kan være uenige oss ting imellom, men så lenge vi er rasjonelle, så lenge vi holder sannheten og virkeligheten som absolutt, så lenge hensikten vår i livet er å være rasjonelle og streve etter vår egen lykke, kan ingen rasjonelle mennesker fyre av våpen mot hverandre. Vi har ingenting å vinne på det. Hvis vi er ute etter sannhet, så vil ingen prøve å jukse. Ingen vil prøve å få det ufortjente. Hvis to mennesker søker på samme jobb, for eksempel, så er det i begges interesse at den mest kompetente personen får jobben, selv om de begge vil ha den. Får man noe man ikke fortjener, så kan man ikke være like stolt om det som hvis man hadde fortjent det. Når mennesker er ikke fiender til hverandre, men vi er verdier for hverandre. De største verdiene for hverandre. Det finnes ingen kilde til ressurser mer rik enn andre mennesker. Det er bare mennesker som kan lage medisiner, for eksempel. Det er bare mennesker som kan lage kule filmer å se på. Det er bare mennesker som kan lage bra mat, god mat. Vi er fontener av ressurser for hverandre, og under frihet, og bare frihet, er mennesker frie til å strekke på vingene sine så langt de klarer. Bygge evnene sine og kapasiteten sin etter evne uten kjettinger på beina. Måten å omgås med andre mennesker er frivillig. Lykke kan bare oppnås ved å fortjene det fortjente. Man kan ikke skyte sin vei til lykke, man må fortjene det. Og det innebærer å la andre mennesker være i fred og leve deres egne liv. Så objektivismens svar til sannhet, lykke og harmoni er at det ikke bare er mulig, men den ene er avhengig av den andre. For å være lykkelig må du ha sannhet, og gitt at mennesker streber etter lykke på rasjonelt vis, vil vi leve i lykkelig harmoni med hverandre. Og det er foredraget mitt. Takk skal du ha. Nei, det var mye som var veldig rart, synes jeg.
men altså dette her med å skulle leve bare for seg selv og gjøre sine ting. For meg ble dette veldig sånn, jeg likte ikke den tanken. Okay. Jeg liker at vi lever i grunn for hverandre, ja. Og skal ta hensyn til hverandre. Man skal ikke offre seg, for du brukte ordet offre, mm-hmm. offre seg. Det synes jeg jo er noe annet enn at man på en måte tar hensyn til hverandre og lever. Jeg synes vi lever for hverandre. Ja. Men derfor, hvis jeg skal leve for, tenke på at jeg skal gjøre det, og så er det mitt liv liksom, så synes jeg det blir veldig meningsløst å leve. Og hvorfor det? Jo, for hvorfor jeg alene? Jeg lever jo nettopp fordi at jeg har folk rundt meg, folk jeg er glad i, folk jeg er sint på, alle mulige, men jeg vil jo leve i en sammenheng med andre og være i relasjon til dem. For meg virket dette som, det var veldig sånn rettlinjet at det var deg selv du skal være mest opptatt av. Da kan jeg si at det er ingenting i objektivisme eller egoisme som sånn som strider imot det å leve med andre, eller det å ha nære venner eller familie som du er glad i. Og som jeg sier på slutten her, er at mennesker er de største verdiene for hverandre. Så det å leve for deg selv vil innebære å leve til dels ikke for andre, du lever for deg selv, men du lever for deg selv ved å ta vare på andre mennesker, fordi andre mennesker er en stor verdi for deg. Så det betyr at du har gode venner, du kan gi gaver til folk, du kan donere til veldedighet, som en stolt egoist, sier at det her ganger mitt eget liv fordi jeg blir glad av det, for eksempel. Det er ikke noe konflikt mellom egoisme og bry seg om andre mennesker, for eksempel, hvis det er det du tror. Men da betyr egoisme noe helt annet enn det betyr for meg. Ja, og da er vi tilbake til det jeg sier om at sannheten kan bare være én ting. At egoisme har en distinkt betydning. Men da, si da, hva er det egoisme betyr for deg da? Ja, å være egoist. Tenke kunst på seg selv, det er enkelt og greit. Er ikke det egoisme? Ego, ja. Altså ego og tenke på seg selv, at det skal være best mulig for en selv, og ja. Kalle til seg og tenke på seg selv i alle sammenhenger, at det skal gagne en selv, ja. Det er å være egoistisk. Ja. Ja. Mm. Og det synes ikke jeg er noe positivt. Nei, jeg skjønner, men la meg si det sånn, altså, fordi du mener at egoisme strider imot, eller er en slags konflikt med det å leve med andre mennesker. Ja. Men som jeg påpeker, at mennesker er den største verdien for hverandre. For eksempel det å leve i et kjært fellesskap er en helt ufattelig stor verdi for et menneske. Det å ha mennesker rundt seg og leve i en liten by der vi alle tar vare på hverandre, det gagner mitt eget liv. Å ha disse menneskene rundt meg som jeg tar vare på og som tar vare på meg, det er en vanvittig stor verdi for meg å ha det. Og motpolen til det, eller altså det andre alternative egoisme, ville vært at det ikke skulle gagnet meg. Så at jeg skulle levet i et slags fellesskap med andre mennesker uten at jeg hadde noe interesse av det selv. Så det ville jo innebært at jeg da jeg gir masse for andre, jeg får masse for andre, jeg har ikke noe interesse av det, men jeg gjør det for deres skyld. Jeg lever sammen med andre mennesker bare for deres skyld. For eksempel i et vennskap da, hvis du sier at vennskap er altså en ikke-egoistisk forhold, det skal ikke handle om bare meg, men det skal handle om den andre. Hvis jeg sier at jeg går inn i et vennskap uten at jeg skal ha noe interesse av det, så jeg er venn med denne personen for hans skyld. Jeg er ikke interessert i å være venn med han, men det er rett og slett bare for hans skyld at jeg er venn med han. Da sier jeg heller at nei, jeg går inn i et vennskap med premisset om at jeg bryr meg om meg selv, jeg tenker på meg selv med dette vennskapet her. Jeg har lyst til å være med denne personen, jeg finner mye verdi i å tilbringe tid med han. Og derfor så kan vi utveksle samtaler og verdier og sånn sammen med hverandre. Hvis det oppklarer hva du lurer på. Ikke snakk om å oppklare akkurat. Men hvor kommer de som på en måte ikke greier å ta vare på seg selv, hvis man er på en måte psykisk syk, eller ikke har på en måte evnen til å ta vare på seg selv? Ja, hvor kommer de inn? Vel, det første som må sies om
det spørs om du mener det på en politisk eller etisk nivå. Vi kan starte med det etiske synet på det. Er at mennesker er primært verdier for hverandre, og vi opphøyer liv som sådan, altså menneskers liv. Så under en egoistisk moral så vil vi ta vare på de som ikke kan ta vare på seg selv. De kan ikke kreve ting, de kan ikke kreve materielle ting for seg selv. De kan altså ikke gå til staten og si jeg trenger trenger ressurser, jeg trenger penger for å leve, for jeg kan ikke leve for meg selv. Derfor skal de forsyne det med meg. De kan ikke gå til andre mennesker og si dere er nødt til å gi meg ditt eller datt. De er avhengig av menneskers frivillige altså frivillighet til å gi ting ut av sin egen veldedighet. Og under et objektivistisk samfunn så er det i aller høyeste grad noe som vil bli tatt vare på. De som ikke kan ta vare på seg selv. Det andre som er nødt til å sies om det er at det gjelder ikke majoriteten av mennesker. Majoriteten av mennesker er ikke i en slik situasjon at de ikke kan ta vare på seg selv. Det gjelder bare et svært lite fåtal av alle mennesker. Og vil derfor ikke være et problem. Men det essensielle svaret på det er at hvis du for eksempel sitter i rullestol, eller du er skadet på en eller annen måte, du har en psykisk utviklingshemning eller noe, som gjør at du ikke kan ta vare på deg selv, så er du avhengig av andre mennesker. Men du kan ikke kreve noe. Du er avhengig av deres på en måte, frie vilje til å gi deg og til å støtte deg. Ja, men du snakker da om at staten, men det kan enda misforstå at staten i objektivismen ikke på en måte hadde ansvar for folk i samfunnet. Sa du det? Bare ansvar for at mennesker får leve i fred. Bare for at de får leve i fred? Ja. Ja. Mm. Jeg tror det blir vanskelig i mange samfunn da. Ja, hvorfor det? Ja, men tenk på vårt samfunn her i Norge da, hvor mye staten tar vare på og sørger for nettopp alle de som ikke greier seg selv. Ja. Ja, jeg vil jo veldig gjerne leve i et sånt samfunn, og ikke et samfunn hvor staten ikke skulle ta ansvar. Men ikke sant, så du sier jo der da at jeg har lyst til å leve i et samfunn der de som ikke kan ta vare på seg selv, blir tatt vare på. Ja. Og det kommer fra deg. Det kommer ikke, staten sier ikke det for deg, de sier ikke at vi må ta vare på det. Så det er allerede etablert at du vil at de som ikke kan ta vare på seg selv, skal bli tatt vare på. Og det tror jeg gjelder alle andre i det rommet her, og det tror jeg gjelder omtrent alle andre i hele landet her. Så alle er allerede villige til å gi opp en del av sin egen, altså gjennom skatt av den og betalt gjennom skatt, men jeg tror alle sammen er allerede villige til å gi opp en del av pengene sine for at mennesker skal bli tatt vare på. Men jeg mener ikke at du trenger en stat for å gjøre det. Du trenger ikke en institusjon som tvinger penger ut av deg og så omfordeler det til disse menneskene som trenger det. Du trenger rett og slett bare menneskers veldedige vilje, fordi det er alt som trengs. Hvis du hadde spurt alle menneskene i dette landet her, så hadde omtrent alle sammen sagt ja, vi burde ta vare på de som ikke kan ta vare på seg selv. Men noen må jo da organisere det. Ja. Det er jo ikke nok at alle vil det, men privat da. Ja, det er, da vil jeg si gjennom private aktører. Eller enten det er en organisasjon som tar imot penger og tilbyr hjelp, eller om det er bare familier som tar vare på familiemedlemmer som er... Da er vi jo midt inn i politikken i hvert. Ja. Ja, det blir et politisk tema. Men det forutsetter jo en veldig stor tro på menneskets godhet, da. Ja, det forutsetter det. Ja. Mm. Kan du si noe om, fordi du sa, du nevnte, var så vidt inne på kapitalisme, men sa også at måte forståelsen av kapitalisme er litt feil, hvordan vi forstår det. Ja. Kan du si noe om hva du mente det, eller hva det er bedre? Altså, ordet kapitalisme i dag forbindes egentlig bare med USA som sådan, og egentlig markeder. Mens kapitalisme betyr ikke bare at det er et marked, eller at et marked ikke er rent kommunistisk, men det betyr altså det er et politisk system. Det betyr altså det er total frihet på alt. Altså du har ikke frihet til å rane andre mennesker for eksempel, eller bruke fysisk makt. Men du har altså individuelle rettigheter, mennesker får leve sitt eget liv i fred.
Og staten vil da være totalt avkoblet all økonomi. Staten skal ikke drive noen egne næringer eller skoler eller noe som helst. Det eneste staten skal bestå av er de institusjonene som beskytter mennesker fra fysisk makt. Altså da politiet, domstoler og militære. Og det er det kapitalisme er. Mange tror at USA i dag for eksempel er et rent kapitalistisk land. Fordi USA har liksom alltid vært kapitalistisk. Det er det kjente kapitalistiske landet. Men sannheten er altså at USA er i mye større grad i dag enn det folk aner, et veldig velferdsorientert samfunn. Der det er høye skatter, mange velferdsordninger, trygder og så videre og så videre. Alt det som vi er imot, vi mener at et kapitalistisk samfunn, eller vi mener at vi skal ha et kapitalistisk samfunn, og det bare vil da være å beskytte individuelle rettigheter. Altså, alle markeder er frie, skoler er private, sykehus er private, all slags kulturting skal ikke kontrolleres eller reguleres av staten. Alle ting, altså alle næringer og produkter som mennesker lager, skal lages av og for mennesker, ikke av og for, eller bare av staten. Så staten skal ut av all slags type virksomhet, bortsett fra fysisk maktdomene, som er der staten opererer. Altså staten er et maktapparat. Det er et apparat som bærer på makt, og det er det eneste apparatet som bærer på makt. Men vi mener at staten skal ikke initiere noe vold. Du får ikke lov til å skatte mennesker, for eksempel. Du får ikke lov til å tvinge dem til å betale skatt til staten. Men du forsvarer mennesker fra de menneskene som har hatt lyst til å tvinge andre mennesker til å gi penger til seg, sånn som kriminelle. Det er da statens oppgave, og det er det kapitalisme betyr. Det betyr rett og slett frihet og skille mellom det økonomiske og det statlige. Staten skal bare beskytte mennesker til å leve i fred. Ja. Særlig følelser er jo kjempeinteressant, da. For det er jo liksom det vi er jo veldig styrt av følelser. Ja. Kan du si noe mer om det? Ja, altså, det jeg sa da var at følelser er veldig viktige, men at det ikke hjelper deg å forstå hva virkeligheten er. Altså, du kan ha en følelse om at noe er veldig bra, eller noe er veldig dårlig, men det trenger ikke nødvendigvis å være sant. Men vi mener at følelser er noe verdifullt som du skal maksimere så mye som mulig, og da helst de positive. Men vi mener at det er fornuft som du er nødt til å bli drevet av, og det er bare fornuft som kan være midlet ditt til sannheten. Sannheten blir ikke tilgjengelig av å på en måte føle av at noe er sant eller ikke sant. Men har du forstått, er det noen spørsmål til metafysikk eller epistemologi, altså virkeligheten og fornuft eller noe sånt, er det, ja. Jeg synes det er interessant dette her, at det liksom, det her med, altså det er ikke noe Guds eksistens i denne filosofien. Mm-hmm. Det er sånn ateistisk på en måte, altså. Ja, ja. Ja, det er en ateistisk filosofi. Mm-hmm. Og det vi, grunnen til at vi forfekter ateisme er fordi at Gud er på mange måter et slags arbitrært konsept. Altså, du kan ikke bevise at Gud eksisterer. Da er det mange som vil si, vel, du kan ikke motbevise at Gud eksisterer. Du kan ikke bevise at han ikke eksisterer. Men siden vi er så absolutte og bastante på fornuft, så mener vi at dersom ingenting kan bevises, så kan det ikke regnes som sant. Og da mener vi også at all religiøs etikk og moral og så videre bare er nødt til å forsvinne. Fordi hvis ikke du har bevis, hvis ikke du har fakta eller realiteter å forholde deg til, når du lager prinsipper og regler og veiledninger og så videre, så er alt det der helt verdiløst og helt uten noe som helst substans. Altså, ting må grunnes i virkeligheten, og dersom det ikke er noe bevis for Gud, så kan man ikke regne med at han finnes. Altså, vi benekter jo tro som sådan, og tro er en gyldig form for å oppnå kunnskap. Ting blir ikke sant bare fordi du tror det. Altså, hvis du tror på en Gud, det er å akseptere at Gud finnes uten å ha noe bevis for at han finnes, og det er vi totalt benektelse av. All kunnskap, all slags type forståelse er nødt til å gå gjennom prosessen av sanser og logikk. Og hvis du tror at noe finnes, uten at du faktisk har sett noen beviser for det, eller at du har lært at det finnes, eller noe som helst, men hvis du bare tror at det finnes, uten noe som helst form for bevis, så avviser vi det helt åpent.
Ja. Jeg må bare innrømme at jeg har aldri hørt om objektivisme før. Nei. Å være objektiv, det vet jeg jo mye om. Ja. Det er noe vi bruker i dagligtale. Men er det objektivisme? Er det, holdt på å si, noe som er i vinden i dag? Er det, hvem er det? Er man en gruppe her? Er det noe som er spesielt? Altså hun var russisk, ja. men hvor eksisterer, hva skal vi si, grupper som tilhører objektivismen? Altså objektivisme er jo en filosofi, og du har altså da objektivister i samfunnet i dag, og det er ikke en veldig stor bevegelse akkurat, det er nok så smått. Men de bøkene til Ayn Rand har jo solgt i flere millioner utgaver. De er litt mer kjente enn filosofien. Jeg vet ikke om noen her har hørt om The Fountainhead eller Atlas Shrugged, som er de to mest kjente bøkene hun har gitt ut. Det finnes noen tusener objektivister i dag. Det finnes noen i Oslo, det er en liten gruppe av dem der inne. Men på verdensbasis så er det veldig få i forhold til andre grupper. Men jeg vet ikke hva du mener med hvilken gruppe objektivister tilhører. Nei, men altså, det er nytt for meg at det er noe som heter objektivisme. Jeg har aldri hørt om det før jeg leste det her, at det skulle være... Ja, nå har vi hatt om andre ismer, veganisme og konfusianisme og objektivisme. Ja. Det er en ny... Så det er liksom året for ismer. Ja. Hvilken altså andre filosofer er det som på en måte altså avstår fra Guds begrepet da? Altså, hvem er hun inspirert av? Hvilken filosof? Aristoteles. Ja, Aristoteles. Primært Aristoteles. Ja. Aristoteles var jo forfektet en eller annen slags form for Gud. Ja. Det kan kalles en slags kausalitetsgud. Kausalitet er jo at en ting skjer som forårsaker noe annet. Altså hvis jeg slipper den pennen i bakken for eksempel, så lager den lyd. Men den pennen ble sluppet fordi jeg slapp den, og jeg slapp den fordi jeg skulle slippe den og så videre og så videre. Hvis dette glasset her velter, så faller det vann ut på bakken, og det velter fordi det rister i bordet, fordi jeg rister og så videre. Altså ting som skjer har en årsak, og Aristoteles mente at det her var en slags chain, en slags kjetting som du kunne spore helt tilbake til en første utløsende årsak, en på en måte en årsaksløs årsak, og han kalte dette her for en slags Gud, men det var på ingen måte Gud som i den kristne forstanden, at det er en allmektig skaper som har diktert hva mennesket er, eller hvordan vi skal leve på jorda. Det er rett og slett bare en forklaring på kausalitet som sånn. Det er Aristoteles sin Gud. Han tror rett og slett at det finnes en eller annen slags skapning. Kraft? En slags kraft. Du kan kalle det det. Det er essensielt er en årsaksløs årsak. Noe som på en måte bare plutselig skjedde. Aristoteles mener at det er en slags, at det er en bevissthet som ikke er bevisst på noe annet enn seg selv, men som har null påvirkning på den verden her i det hele tatt. Så han er på alle essensielle måter en ateistisk filosof, og han mener at alt må være basert på fornuft og sansene. Så han hadde vært imot en kristen gud, for eksempel. Med tanke på at det ikke finnes noe bevis for han, så burde man ikke tro på det. Yes. Ja, det er vel i motsetning til Platon, er det ikke det? Og Platon har en sånn hulelignelse hvor mennesket sitter nede i en hule, og den virkelige verden er der ute. Mm-hmm. Og det er jo en slags sånn bevis for at det religiøse, eller altså det hinsides, eller det som er utenfor det hulen da, det ja. Som foregår i hulen er den virkelige verden. Ja. Så det er dette vi er i nå, det er ikke det virkelige liksom. Det er en skygge av den virkelige verden. Ja, mens Aristoteles mener jo det stikk motsatte da. Ja, så der har du to... Og han var jo elev av Platon. Ja, så der har du to helt motsatte filosofer, der Aristoteles mener at det er virkeligheten som dominerer, mens Platon mener da som sagt at den virkeligheten her ikke er at den virkeligheten her ikke er en virkelighet, men at det er en skygge av den ekte, sanne virkeligheten som eksisterer i en eller annen slags annen dimensjon.
Og vi får kunnskap ved at det kommer ved at vi har på en måte eksistert i den planten her, det er egentlig faren til kristendom. At vi får kunnskap fordi vi har eksistert i den andre perfekte, ordentlige virkeligheten tidligere, men har blitt reinkarnert på en måte i denne virkeligheten, hvor all kunnskapen vi hadde av den ordentlige virkeligheten ligger på en måte gjemt dypt inne i sjelene våre, så at det kommer på en måte bare frem med årene, og da han mener at veien til kunnskap er en slags passiv tilstand, der du på en måte lukker deg totalt ut fra den verden her, fordi den verden her ikke er virkelig. Det er for eksempel en veldig kjent metafor i gresk, i gammel gresk litteratur, ville vært den blinde mannen. Hvis det var en eller annen slags vis mann, eller på en måte klok mann i gammel gresk litteratur, eller skuespill, eller dramaer, eller gamle bøker, altså fra antikken, så er det en blind mann som er den kloke mannen, fordi han ser ikke den verden her. Han er ikke påvirket av falskheten som er den verden her, men han har tilgang til den ordentlige virkeligheten, og da til, fra en slags guddommelig kilde. Og det er Platon, men Aristoteles er jo stikk motsatt. Han mener at det er den virkeligheten her som dominerer. Kunnskap må baseres på bevis du får fra virkeligheten. Alt som ikke er basert på bevis, er bare å kaste bort. Det er det Aristoteles mener. Der har du to motstridende sider. Men i forhold til sannhet og sånn også, så kommer det også med fra Platon og Sokrates, det der at du kan ikke vite sannheten, du må stille spørsmål om alt, og ja. Også at det at i forhold til Platon og Hullingsen, så er det også, handler det også om at det er flere lag, og du på en måte, du vil ikke kunne se sannheten før du på en måte har tenkt deg gjennom alle lagene, da. Ja. Og også en sånn idé om at, altså som høres ut som det motsatte av det dere tror på, da, at man kan ikke vite. Og erkjenne at man ikke kan på en måte se sannheten, mens dere mener at man kan se sannhet og identifisere den klart og tydelig. Ja, du kan se virkeligheten og identifisere den, men vi sier ikke at du kan se sannhet, fordi sannhet er altså virkeligheten i, altså som tatt opp i hodet ditt og akseptert. Hvis du har en idé, og den samsvarer med virkeligheten som vi ser rundt oss, så sier vi at den er sann. Og ja, Platon, Sokrates har jo ikke i så stor grad en på en måte filosofi, men han startet egentlig bare filosofi ved å stille spørsmål. Men Platon har jo da et system hvor han sier at ordentlig kunnskap må skje ved å på en måte tenke seg gjennom forskjellige nivåer som ikke er tilgjengelige fra verden vi har rundt oss. Og det er jo, vi er jo for den aristoteliske modellen, som er den basert på at alt starter med sansene. Og at all kunnskap kokes ned essensielt til sansene. I forhold til sannhet og det som er altså, politisk nå, da, med hvor man har en sånn sannhetskrig og ulike versjoner av sannheten og sånn, hvordan tolker du på en måte det? Altså, sånn, det enkleste eksempelet er jo Trump, på en måte, der i USA, hvor man har sett at man har helt ulike forståelser av hva som er sant, da, eller hva som er virkelig, eller hvordan liksom verden ser ut. Hvordan liksom passer det inn i deres forståelse av sannhet? Vel, det grunnleggende å si om det er jo først og fremst bare at verden er det den er, uavhengig av hva vi skulle ønske, eller tro eller mene. Så når det er typ store uenigheter om hva som er sant innenfor politikkens verden, så vil vi si at da er det rett og slett hvis det er to motstridende sannheter om en ting, eller to motstridende meninger om hva som er sant, så er enten en av de eller begge feil eller uærlige. Ja, ikke sant. Noen tar feil. Noen tar feil. Det finnes situasjoner der folk har rett i hver sin kontekst. Ja, ikke sant. Det vil da ikke si, det kan ikke være på en måte to motstridende ting, men du kan si to forskjellige ting, og de kan være sann i hver sin kontekst, ettersom du definerer det, men som oftest når du snakker om det politiske, der en politiker sier, sånn er det, og en annen sier, nei, sånn er det, så er det enten en av de som tar feil, eller en av de som lyver. Nei, men tusen takk. Det var veldig, veldig spennende, altså.